Hei, jeg heter Thomas, og jeg skal dele tankene mine rundt hvordan man kan skape en bedre arbeidshverdag. Grunnen til at jeg har valgt dette som tema er at jeg de siste årene har jobbet veldig mye med meg selv for å bli bedre i jobben, som faktisk også gjør meg mye bedre som en privatperson. Jobben vår er en viktig del av livet vårt, enten vi vil eller ikke. Vi bruker over en femtedel av livet vårt på jobben, hvis du har en vanlig arbeidstid i hvert fall. Selv om inntrykket mitt, i hvert fall i min bransje, som er kommunikasjonsbransjen, er at vi bruker mye, mye mer tid på å jobbe. Den raskt utviklende teknologien gjør oss mer tilgjengelig. De aller fleste av oss har nå smarte telefoner som gjør at folk forventer at man alltid er tilgjengelig. Grensen mellom jobb og fritid er nesten borte. Jeg føler at folk ikke lenger har kontroll over arbeidshverdagen sin. Vi føler aldri at vi kommer i mål med det vi jobber med. Det skaper frustrasjon som igjen fører til at folk jobber dårligere. Avbrytelser, dårlig arbeidsstruktur og en slags stolthet av å gå sist fra jobb skaper dårlige resultater. Selv så har jeg vært utrolig dårlig til å strukturere arbeidstid og arbeidsoppgaver, og jobbet 14-15 timer hver eneste dag. Jeg følte meg flink, men når jeg så tilbake på hva jeg faktisk hadde levert, så innså jeg at jeg ikke hadde levert mer enn jeg jobbet effektivt i 8 timer. Jeg slet meg ut for ingenting og skapte støy i hodet mitt, som igjen gjorde at dette gikk ut for jobb, familie og venner. Men, som jeg sa innledningsvis, så har jeg det siste året jobbet mye med hvordan jeg kan bli bedre til å jobbe. Jeg jobber med hvordan jeg bygger opp dagen min, og hvordan jeg bruker tiden min, og jeg føler selv at jeg har lært utrolig mye. For å oppsummere er det tre ting som skaper støy i hverdagen min, og som gjør at jeg ikke fikk jobbet med tingene jeg skulle levere til kundene mine. Disse tre tingene er varslinger i forhold til e-post, Twitter, telefoner og så videre, møter og medarbeidere. Felles for alle disse er at de alle avbryter meg uten at jeg har bedt om det. De forstyrrer meg når jeg er i et dypt jobbmønster som tar meg lang tid å komme tilbake til. En smart mann som jeg deler mange tanker med, som heter Jason Fried, sammenligner søvnmønstre og jobbmønstre. Som mange av dere sikkert vet, går søvnmønstret vårt i bølger og bruker tid, lang tid for å komme ned i dyp søvn. Blir vi vekket av denne dype søvnen, må vi begynne helt på nytt igjen og bruke lang tid for å kunne komme ned i den samme gode dype søvnen igjen. På samme måte er det på jobb. Når man først har kommet inn i den gode jobbmodusen hvor du føler deg kjempekreativ og effektivt og blir forstyrret, så tar det veldig, veldig lang tid før man kommer tilbake i den zonen igjen. Derfor er det i mine øyne uønska avbrytelser som er arbeidshverdagens verste fiende. Ok, litt om forstyrrelsen i detalje og hvordan man kan unngå de. Først ute, varslinger av alle slag, notifications. E-postvarsler, Twitter, Facebook, SMS, telefoner og så videre. Alle disse tingene som avbryter oss mens vi sitter ved maskinerne våre og prøver å jobbe. Enkelt sagt, slå de av. E-post sjekker kun 2 ganger om dagen, morgen og kveld, og legger alle e-poster som jeg må behandle i to-do-lista mi. Og jeg har Inbox Zero hver eneste dag, noe som er ubeskrivelig deilig. Telefonen er det litt verre å håndtere, men den er alltid på lydløs, og den ser jeg på kun når jeg har en ledig stund. Og på den måten der jobber jeg mye mer effektivt. Så til den andre utfordringen som stjeler tiden min, og arbeidsflyten hver eneste dag, i hvert fall min, nemlig møter. Hadde det vært opp til meg, så skulle vi fått avskaffet møter i sin helhet, fått de bort. De aller fleste møter er ustrukturerte, de tar for lang tid, man oppnår sjeldent annet enn å oppsummere at man trenger et møte til. Et møte passer sjeldent for alle, og det er som oftest alt for mange til stede i møte. Møte er til syvende og sist en forstyrrelse, du må avbryte en jobb du holder på med for å gå et helt annet sted, med et helt annet fokus, og bruke energien din der. For så å komme tilbake og fortsette med det du begynte med før møtet. Helt håpløst, helt idiotisk. Skal møtet fungere, må man ha en klar agenda som avtales i forkant av møtet. Det er helt meningsløst å ha et møte uten en klar plan for hva møtet skal handle om, og hva man ønsker å få ut av møtet. Det er også viktig at man er svært kritisk til hvem og hvor mange som blir med i møtet. Hvem skal med, og hvorfor, er spørsmål vi må stille oss. Hvorfor har vi alltid møte på 1 time? Folk kan tendere å sitte ut hele møtet og drikke opp kaffen sin og småprate, og på den måten kaste bort masse tid. La oss innføre 20 minutters møter i stedet, hvor vi heller jobber sukkonkret og effektivt utenfor en agenda som allerede er satt. På den måten vil man lettere nå målsetningene for de spesifikke møtene. En annen ting som har lekt mye med det siste, er noe så enkelt som stående møter. Ta et 5 minutters møte stående, ingen kaffe, ingen kos, bare en effektiv og strukturert samtale. Uvant for de fleste i starten, men etter hvert innser man at man er mye mer effektivt og kommer raskere tilbake til arbeidet man holdt på med før møtet, som igjen er positivt. Den siste utfordringen er medarbeidere. Det er kanskje sykt å si det, men folk som jobber sammen har ofte alt for liten respekt for tid og fokus til sine medarbeidere. Personlig synes jeg åpne landskap er en uting i forhold til å kunne jobbe effektivt og uforstyrret. Mulig er positivt for fellesskap og samholdet, men slik tar man strengt annet lunsjer og sosiale kvelder til.
Medarbeidere kommer ofte bort til pulten din og får deg ut i jobbmodusen, den dype gode jeg snakket om i stad, ofte for små, enkle spørsmål som de like godt kunne stilt på en e-post eller ved bruk av interne verktøy. Jeg har lyst til å selv velge når jeg blir forstyrret og avbryt i arbeidet mitt, men det er kun på den måten, jeg kan jobbe mest mulig effektivt og ha flyt i arbeidshverdagen min. Selvvalgte forstyrrelser er hva vi ønsker. Vi trenger alle pauser og avbrekk i hver arbeidshverdagen, men da må vi kunne velge når selv. Andre forstyrrelser gjør at vi går fra arbeidsdager til arbeidsøyeblikk. Små, korte og ufokuserte arbeidsøyeblikk. Så mitt råd til dere er, slå notifications, sjekk mail kun to ganger om dagen, ha en arbeidsliste du følger konsekvent, ha færre og kortere møter med en klar agenda, og fortell kollegaene dine at du er glad i dem, men at du selv ønsker å velge når du vil forstyrret å være sosial. Be de bruke e-post eller interne verktøy du selv velger når du vil sjekke. På denne måten så tror jeg arbeidsdagen din vil være mye, mye bedre.